Og skal du slutte å snakke om de konservative sørlendingene? Du har jo nå lært at de ikke konservative på dette. Ja, ikke sant? Det jeg prøver å illustrere, de overhovedet ikke konservative, men veldig mange stemmer høyre. Akkurat. Og så har vi fått belønningsordning gjennom Samferdselsdepartementet, og jeg setter utrolig pris på den, for den skal nemlig bidra til at vi skal få til denne her smidige flyten av mennesker, av varer, av kompetanse. Hvor vi bruker altså pengene på positive virkemidler, ikke på pisk. Men i gullerot med transportårer som får trafikken til å flyte, samtidig med at vi sørger for en arealplanlegging, så at folk bor langs trafikkaksen. Så det går faktisk an å tenke konstruktivt, og tenke på en måte som gjør at folk ikke blir sure. Folk blir ikke sure ved at vi dytter på de avgifter ikke de liker. Men jeg tror vi skal få det til likevel. Vi i starten, men vi har planene, vi har tankene. Dette skal vi klare primært med gullerot. Og dere, nå vil jeg veldig gjerne at vi prøver å snakke mye om gulleroten. Hvordan gjøre, altså, hvordan få alle til å synes at dette kjempeprosjekter, alt det fine, flotte som dere har tatt til ordet for. Og da det først Fredrikstad, Eva Kristin Andersen, vær så god. Og så det deg, og så skal vi, ja. Gullerot. I Fredrikstad så valgte media å se til Drammen. Og der så det, de klarte å få til den positive driveren som var, og få til den modningsprosessen du startet med så fint. Mm. Og der var det faktisk sånn at den prosessen media kjørte med artikler sammen med næringslivet som de fikk med seg, så modna politikerne og gjorde tunge valg som å innføre en bypakke med en bomring, og så se på andre typer veiprising og så videre. Og det, da var det vanskelig å være partiene som ikke gikk for den type finansiering, så man fikk den motsatte effekten. Mm. Og i Fredrikstad så er man helt avhengig av å få til en ny bypakke og en infrastruktur for å få den ønska fortettinga og byutviklinga. Mm. Og nettopp å satse på gang og sykkel og kollektiv. Så det jeg bare lyst til å avslutte med, litt til statsråden. Vi vedtok den første pakka i 2007, og så var vi den første da kommunen som skulle gjennom en konseptvalgutredning sammen med næringsliv, sammen med Statens vegvesen, sammen med Jernbaneverket. Den vi ferdig med. Og nå har vi ventet snart et år på en kvalitetssikring. Og når vi har klart å modne politikerne, innbyggerne og næringslivet i en kommune, så er det viktig at vi får en rask fremdrift i forhold til de vedtakene som skal fattes videre i forhold til kvalitetssikring og i forhold til regjering og avgjørelser. Så vi gir et lite bønn om håp. Hjelp oss i den prosessen nå som vi har modnet innbyggerne våre. Det var godt å få sagt det, men du får ikke svar her, du får svar etterpå, for vi bruker ikke tid på det. Jonny Bernander, NHO. Jeg synes for så vidt det er et litt mer spennende utgangspunkt enn der hvor du startet, liksom, vis med den tøffeste politikeren som kjemper imot sterkest mulig opposisjon. Det er ikke veldig vanskelig å finne upopulære tiltak og si at det var tøft å ta det. Men enda tøffere må det jo være å utfordre salen som sitter her i forhold til både næringsliv og lokale reguleringsmyndigheter og sentrale. Sett mål for hvordan utviklingen skal bli. Det er politisk. Hvordan vil dere at byen skal se ut? Hvordan skal byrommet fungere? Og så utfordre de aktører som skal kunne være med å levere mot det målet. Og få i gang en konkurranse for de beste løsninger. Hvis du får i gang konkurranse for de beste løsninger på samarbeid, sånn som de har gjort i Drammen, så tror jeg du kommer ufattelig mye lenger. Liksom, jeg synes jo monologen fra Bergen var flott, men liksom kriteriet var å få utbyggerne ned i knestående. Nei, du får ikke replikk på det. Nei. Jeg kan vise hundretals eksempler på hvordan du kan få både næringsliv, handel og utbyggere ned i knestående, men du får fordømt lite resultat av det. Men det er vel det å sette mål, det er vel for så vidt gullerottenkning, det er det ikke det? Altså, ikke sant? Det er å beskrive det gode samfunn. Mål også konkurranse om løsninger. Tenk alle som sitter her kommunalt, de har altså en fantastisk verktøy. Det heter kommunale avgifter. Det er slik at du betaler hva det koster etter selvkostprinsipp. Få fram løsninger om de beste løsninger som også er mest mulig effektive og billigst, i stedet for alltid å være kvalitativt sterkest og dyrest. Mm. Nå er det Halvdan Skar som sitter ved siden av deg, KS-leder. Det er greit å sette mål, og nå har alle kommuner unntatt en. Har laget, eller er i ferd med å lage klimaplaner med mål. Men jeg er opptatt av hvordan vi kommer fra plan til handling. Og der tror jeg vi trenger et samspill der alle må med. Det kommer til å skje at vi må bruke ressurser på klimatiltak som kan oppleves å komme til fortrengsel for andre tiltak.
Og hvis vi skal få forståelse fra befolkningen og bli gjenvalgt, så må jo befolkningen skjønne at dette nødvendig, men samtidig ikke oppleve at veldig viktige ting blir prioritert bort på helt andre områder. Og der har vi laget et forslag fra KS om hvordan vi sammen med staten kan få til utslippskutt som staten betaler, men kommunen gjennomfører. Og jeg tror staten må være litt mer aktiv enn de har fått lov til å være hittil her med, i samspillet. Jeg synes det tar veldig lang tid før vi får en klimamelding til Stortinget. Vi er utålmodige på å komme videre. Kommunene er utålmodige, men vi sliter med å få kraft og ressurser til å oppfylle de målene vi har satt oss. Og så skal vi sette nye mål sammen med næringslivet og andre. Men jeg vil gjerne utfordre staten litt til sterkere samspill med oss i realiteten, og ikke bare i store ordsdag. Ja, Liv Signe Navarsete, du må jo, altså, det tull av meg å kjøre en samtale hvor vi overhovedet ikke berører disse tingene. Men før du får ordet, Halvdan Skar, er det ikke noe med at kan ikke kommunene feie for egen dør før de utfordrer, og det gjør dere, dere har klimaplaner, men noen klimaplaner som de virkelig svinger av, ikke sant? Som gjør at det blir lettere for disse rikspolitikerne å gi dere disse pengene? Jo, altså, det er laget en hel del dristige klimaplaner, og de inneholder en hel del dristige tiltak. Men bare ta sånne enkle ting, feie for egen dør, klimatiltak for egne bygninger. Det er klart, dette har vi snakket om igjen, noen ting har snakket om i mange år. Mm. Hvorfor skjer det ikke mer enn det det skjer? Ja. Hvorfor skjer det ikke mer i staten enn det det skjer? Det er fordi at andre oppgaver tvinger seg på. Mm. Liv Signe Navarsete. Jeg tror det er viktig å tenke at vi er nødt til å samarbeide, skal vi få dette til. Og det handler om transport, der jeg synes blant annet det Kristiansand har gjort er veldig positivt. Fordi at de har samarbeid i hele regionen. Altså, vi må jo tenke bykjernen og byutvikling, men det er faktisk slik at de som pendler inn til den bykjernen og er med å skape den forurensingen og presse med at de bor ofte i randzone. Og vi ser jo Bergen som utvidet på en måte kjernekommunen i 72, fortsatt at kommunen bare utvider seg, ikke sant? Eller regionen har utvidet seg. Og jeg leser litt i en spennende bok som jeg fikk i går på ved Stavanger på forskningsinstitusjoner på IRIS, der vi nettopp laget en bok om nettverkssamarbeid og utvikling i storbykommuner. Og det var veldig interessant, fordi jeg kjente meg godt igjen i de diskusjonene som jeg har hatt med storbynettverket og med storbyer i forhold til hvordan kan en både lage et attraktivt sentrum som gjør at det er liv og røre, at folk kan bo, at da må du faktisk også ha grønt område. Folk kan, må ha noen lunger å puste i. Skaffe trafikale løsninger som gjør at både de som bor og er liksom i det kjernen hele tiden, men også de som skal ut og inn, for det er klart de store byene er jo store arbeidsplasser. Mange skal forflytte seg ut og inn, og det har en berørt nå i forhold til restriksjoner og den type ting. Men så kommer den andre biten, og det er jo alle bygg som byen består seg av. Og i en miljø- og klimasammenheng så er vi nødt til å berøre det. For der er jo kanskje den en av de store gevinstene i forhold til energisparing inn i fremtiden, og dermed også å spare vår felles klima. Og vi ser jo at vi er ikke gode nok i offentlig sektor. Nei, staten er ikke god nok. Vi går ikke føre godt nok. Men vi har sett sterke krav til nye bygg. Vi har strammet inn teknisk forskrift i flere omganger, og vi har varslet at vi kommer til å fortsette med det, og vi fikk nettopp en stor rapport Arnstad-utvalget leverte, som sier at skal vi virkelig få tak på dette, så må vi gå løs på eksisterende byggmasse. Mm. Og det kommer vi til å starte arbeidet. Vi er jo startet, vi fikk rapporten for noen måneder siden. Vi er i gang og jobber med det. Men det er klart det har en kostnadsside. Og vi må diskutere hvordan vi lager det insentivet som gjør at det blir lønnsomt både for næringslivet, for offentlig sektor og for fellesskapet å ta de kostnadene som dette vil medføre på kort og lang sikt. Men kanskje altså, Erik Solheim, nå vil jeg ha deg inn, fordi kanskje da ikke fokusere så mye på kostnader i denne samtalen i hvert fall, men fokusere mer på målene, gulleroten, hvordan få folk til å ville dette. Altså, som vi lærte fra Tromsø, de skulle ha begynt i den andre enden. Og så tenker jeg på deg, Erik Solheim, du, altså, da du kom inn i norsk politikk, så satt du med en godtepose på TV, husker du det? For liksom å illustrere, det var noe, alle de kunstige stoffene inne i dette godteriet. Og da var du liksom den fremste mediepolitikeren.
Og så og du visste på en måte å eksemplifisere, lage sånne symbolting og få noe stort, I hvert fall var tenkningen det, å få noe stort til å skje som en følge av det. Og nå tenker jeg, gi blaffen I at de synes at Miljøverndepartementet kunne ha gjort mer. Si noe til ordførerne for halve landets befolkning om hvordan de kan drive, hvordan de kan få til noe sånn fellesskapelig, en symbolpolitikk I kommunene som får folk til å ville de rette løsningene. Og veldig kort, selvfølgelig. Ja, du må holde den nede. Hold den knappen nede hele tiden. Du må holde den nede hele tiden. Det meningen at dere ikke skal snakke så lenge. Ja. Kom igjen. Jeg har jo mange fingre da, så skal du klare å bytte finger. Og så brenner du for dette, det vet jeg. Så kom igjen. Spørsmålet jo veldig godt. Jeg har ikke noe annet svar enn det jeg antydningsvis gjorde I det første innlegget, nemlig å holde frem de gode eksemplene. For jeg har liten tro på at folk der ute uten videre lar seg overvise av store ord fra noen av disse, inkludert Liv Signe og Magnhild og meg, det har de hørt. Det de vil la seg inspirere av å se at det fungerer I praksis. Så det for kommunene, hver kommune, å plukke ut det gode eksempelet vi vil bruke I vår kommune for å vise at det fungerer, enten det de høye, fine husene innenfor kvadraturen I Kristiansand, eller Drammenselva her, eller hva det måtte være, men vis at det nytter, og snakk om det hele tiden, trekk oppmerksomhet til det, ha festival og musikk og flaggheising og alt det rundt det, det tror jeg det enklere enn over tid å overbevise ved hjelp av våre ord. Du, da prøver jeg meg med Sarpsborg-ordføreren, Jan Olof Engsmyr. Olaf, jeg sa feil navn på Kristiansand-ordføreren, og dere har en liste, tror jeg, foran dere. Jeg hørte på da Oppdal Hansen startet her I morgen, så klaget han over sykehuset som skal komme her, og som genererer masse ny bilisme. Var det ikke det? Nei, en av kollegaene til Solheim, hun I ferd med å flytte sykehuset og 3000 arbeidsplasser herfra midt I sentrum, og ganske langt ut utenfor sentrum. Ja, og det genererer bilisme, Det et bilbasert sykehus, for å si det enkelt. Ja, ja men da hadde jeg oppfattet det riktig, og det jeg skulle spørre egentlig Sarpsborg og Fredrikstad om, fordi de får nå et sykehus, ikke sant? Og der alle planene, de jo I gang, så der det for sent å gjøre noe, men kunne dere tenke dere nå, hvis det var noen år tilbake, at dere klarte å få lokket hele befolkningen til å si at det jo mye bedre med et sykehus med noe supereffektiv transport som ikke bil. Det best for pasientene, det best for alle de som skal jobbe der. Og kunne dere brukt det som en sånn gullerot da, og latt det generere noe som faktisk gjorde at dere kunne få løst andre transportproblemer også?